Jeg følte meg helt maktesløs overfor barnevernet. Du blir som et lite barn som snakker med en voksen. Du blir ikke tatt alvorlig. Ja, jeg kjenner veldig godt igjen at barnevernet ikke svarer på spørsmålene mine. Barnevernstjenesten ønsker alltid å være en hjelpetjeneste, som vi hovedsakelig er. Men veldig mange er redd for oss, for vi har en enorm makt. Heldigvis så finnes det mye bra folk som jobber i barnevernet. Men dessverre så hender det noen ganger at kontaktpersoner blir litt låst i sitt eget syn på saken og står litt fast. Og det gjør jo at en del foreldre har dårlige erfaringer med barnevernstjenesten. Jeg tenker at å bli fratatt egne barn, særlig hvis det er mot egen vilje, er en veldig vanskelig situasjon. Og jeg tenker også at det for mange foreldre kan oppleves som både traumatisk og dramatisk. Nei, altså det å forvente at man skal oppføre seg rasjonelt i en sånn situasjon, det er jo ikke rettferdig, og man gjør ikke da vurderinger av hvordan disse menneskene fungerer, og hvordan de tenker, og hvordan de regulerer sine egne følelser i en krise. Nei. Det her blir helt feil. Da er det viktig at barnevernet evner å møte foreldre på en omsorgsfull og god måte. Blant annet for at man skal kunne gå videre i et konstruktivt samarbeid. Ja, selv om det kan være veldig krevende å få til en god dialog, så er det ekstremt viktig, særlig med tanke på gjenforening. Ok, ja. Det er barnevernstjenesten sitt ansvar å sørge for at foreldre får tilbud om hjelp, så gjenforening er mulig å oppnå. Men du, Siv, jeg ser at du har det tungt. Sliter du psykisk? Men for å få til det, så er det både barnevernstjenesten, men også foreldrene sitt ansvar å bidra til et felles samarbeid. Det er jo litt tungt. Da må begge parter må være åpne, ærlige, transparente. Og det er ikke alltid like lett, men begge parter kreves for å få til det. Ja, slik situasjonen er nå, så er det best for Tiril at hun fortsatt bor i fosterhjem. Hva er det som skal til for at jeg kan få hjem da? Snakk med barnevernet hva de tenker. Hva er planen videre, og hva forventer de av deg? Det er viktig at du har riktige forventninger. Du har jo fått en del tiltak de siste månedene. Men vi synes ikke at du har tatt deg til all den veiledningen som vi ble enige om. Prøv å ikke gå i forsvar selv om du føler du blir kritisert. Om du føler hjelpen ikke er det som hjelper deg, be om en samtale og heller si fra om hvilke behov du føler du har. Det kan være med til å vise til at du er mottagelig for hjelp. Kan du være litt konkret med hva er det jeg ikke får til? Finnes det noe kurs, noe veiledning, hva som helst? Et eller annet som jeg kan få for å få en bedre samværskompetanse, eller for å bli en bedre mamma? Jeg vet at det koster. Men en god dialog er den beste strategien for å kunne få til det beste for barnet ditt. Å få til gode møter med barnevernet er viktig. Da kan du få en større forståelse over hva er det egentlig de vil. Du har muligheten til å kunne be om endringer i samvær, og du kan vise at du kan endre på ting. Hva trenger du for å få til et godt møte? Forbered deg til møter. Noter det du vil ta opp, og øv på det du vil si. Kan jeg få en faglig begrunnelse på... Prøv å bevare roen gjennom møtet, og ikke møte opp i kampmodus. Det er helt normalt å ikke klare å bevare roen, men prøv likevel. Okay. Prøv å være saklig, og be om faglige begrunnelser for barnevernets vurderinger og vedtak, og hva de forventer av deg. Og hvis du ikke får tydelige svar, lever spørsmålene dine skriftlig og be om et skriftlig svar. Skriftlig svar blir nemlig journalført.
Foreldre som daglig, eller i hvert fall veldig ofte, ringer eller sender SMS, kan oppleves som veldig krevende. De kan fremstå som impulsive, med liten evne til selvkontroll og behovsutsettelse. Ja, hei. Prøv heller å få til en plan for telefonkontakt og møter med barnevernet. Sett opp tidspunkt, og gjerne med tema. Og ta gjerne med en støtteperson som kan bidra til at budskapet ditt blir formidlet og forstått av barnevernstjenesten. Hyggelig at du hadde med deg en støtteperson. I utgangspunktet burde det være barnevernets ansvar å ha planer for samarbeid med foreldrene, men du som forelder må gjerne ofte ta en del initiativ selv. Jeg kunne jo ikke heller vært ute da, i stedet for inne i den der triste leiligheten. Foreslå temaer på møter, del dine velfunderte tanker, og vis at du har barnets behov i fokus. Mange foreldre har dårlig erfaring med å dele for mye informasjon med barnevernstjenesten. De opplever at det blir brukt mot dem, og at opplysningene blir delt med andre tjenester i kommunen. What? Dette kan for eksempel være tidligere sykdommer eller traumatiske livshendelser som ikke har noen ting med dagens omsorgssituasjon å gjøre. Det er veldig mange foreldre som synes det er vanskelig å dele personlig strev med barnevernstjenesten. Det skjønner jeg godt, fordi at da kan man fort tenke at dette blir brukt mot meg. Hvis jeg deler det mest sårbare jeg har, mitt største strev, så vil det kanskje si at jeg ikke kan ha barna mine. Det er likevel veldig nødvendig, fordi hvis ikke barnevernstjenesten får vite det, så får vi heller ikke muligheten til å hjelpe. Foreldre som velger å være taktiske eller kalkulerende, for det første så tenker jeg at det er en vanskelig oppgave. For det andre så tenker jeg jo at det er ikke sånn det skal være. Personlig så synes jeg at det er trist, og i utgangspunktet så tenker jeg at det er feil. Det er en rettighet som foreldre har til å si det de ønsker å si, og ikke ha en opplevelse av at de må snakke taktisk, for eksempel for å tilfredsstille barnevernet på en eller annen måte. Foreldrene får som regel all skyld når barna strever, enten det er i barnehagen, skolen, uansett trinn, lekser, i fosterhjemmet eller beredskapshjemmet. Altså alt er foreldrene sine skyld. Opplever at foreldre får skylden, ja. For det meste. Det er jo urimelig. Ja, jeg er kjent med at mange foreldre opplever å få skylda for eksempel barns reaksjoner både før, under og etter samvær. Men jeg tenker at det her med samvær og barns reaksjoner er jo et veldig stort, komplekst bilde. Barnevernet er jo de som burde ha kompetansen til å få alle de voksne rundt barnet til å se det mer større og nyanserte bildet, og også til å kunne samarbeide bedre. Ja, og det er helt klart barnevernet sitt ansvar som den profesjonelle parten her, å gripe fatt i samarbeidsutfordringer og prøve å få det til å fungere best mulig. Men mange foreldre opplever nok dessverre ikke at det skjer. Og da blir det nok en oppgave for deg som forelder å måtte be barnevernet om å ta tak i dette samarbeidet. Og det er tøft. Jeg tenker at det enkleste for foreldre, det de kan påvirke, det er først og fremst sin egen opptreden. Hvordan de forholder seg for eksempel både til fosterforeldre og til barnevernstjenesten og til eget barn. Det er greit at man har følelser, men du må forholde deg rolig. Ellers så setter de seg på bakbeina med en gang. Det er jo fort gjort at en kan bli hissig. Og hvis man har gått over streken, så kan man beklage seg. Selv om jeg som fagperson egentlig ikke skal la meg påvirke på den måten, men vi er alle mennesker, sånn at det å bli skjelt ut, som et eksempel, kan være veldig vanskelig. Da tenker jeg at vedkommende
med fordel kan ta kontakt dagen etterpå eller 2 dager etterpå og si at det var ikke meningen at jeg skulle klikke på deg og skjelle deg ut på den måten jeg gjorde. Det er jeg lei meg for, og det ønsker jeg å si til deg. Selv om du gjør alt riktig i en barnevernssak, så betyr ikke det nødvendigvis at du får mer kontakt, mer samvær eller mindre tilsyn. Det er utrolig viktig at du forholder deg profesjonelt. Da ivaretar du din egen integritet i møte med barnevernet, selv om det er vanskelig. Kan jeg få det skriftlig, sånn at det ikke blir noen misforståelser? Og de aller fleste foreldre som går gjennom en barnevernssak, vil jo ha en personlig utvikling og en personlig læringskurve som kan være ganske bratt. Så vær stolt av de endringene du klarer. Det er mine råd. Du kan få mer informasjon og hjelp på barnevernsforeldrene.no.